Altså, ikke vær så useriøs. Ok, James, kan du plassere deg så jeg kan se? Der, flink bisk. En meter sjansen. Jeg tror kanskje det bor her. For lite? Nei, er du syk, eller? Hva slags kurdisk stor familie jeg blir vant til, da? Det går an, jeg kan gjøre litt sånn. Hei, som bloggen! Hva skal du sitte her, da, din? Nå er vi for nærmere, men vi er jo en kohort. Ok, vi må bare starte med å si at vi er egentlig en kohort. Han grunter om natta. Og vi er nærkontakter. Kan du ha noe skjøpt? Vi er nærkontakter, og... Sara kaller meg daddy. Vi har sprit i hendene. Jeg har ikke sprit i en shit. Ok, la meg, jeg tar en kjapp gjennomgang. I dag skal vi teste baked bites. Av tuk. Nida sin karamell og crunch ligner på sånn... Dam! Ja, det ligner på sånn... Det var ikke så mye. Ja. Og så... Må vi ta hele posen? Ja, samme varianten med pianøtter. Hva heter det? Cheese doodles dyppet i sjokolade. Potetgull med sriracha mayo smak. Airball. Hva sa du? Det har du smakt på før. Man hører når de går. Brownie heaven. Stratos med brownie. Og så fire varianter av drikke. Monster. Ultra fiesta mango. Red Bull med vannmelonsmak. Battery juiced med citrus. Pink grapefruit. Litt vodka inni den. Får vi lov til å gi sånn drinktips underveis? Nei. Oi, det her er. Jeg følger det under 18 år. Og så exotic orange mango, mango passion fruit. Sartan, du kan prøve å starte. Hva skal vi starte med? Jeg tar den ostepoppen. Ok. En og en. Stinker det? Ja, den stinker altså. Spiser som en gud i vann. Å, det lukter faktisk ostepopp. 1, 2, 3, vær så god. Hva skal du ha med sånn 1, 2, 3? Vi skal gjerne vente på hverandre. Hva skal vi vente på hverandre? Nei, ikke gi meg dem. Billig versjon av smash. Billig versjon av smash, helt riktig. Takk. Det er noe mye billigere enn smash. Okay. Ja, men det smaker som billig versjon av smash. Jeg synes det var godt, altså. Men det var sånn unødvendig ting å tygge på. Det smaker som de Rema 1000... Nei, de Rema 1000 skruene er gode, faktisk. Men det smaker det samme. Nei. Men den her... Den tallerken lukter karen i etter det her. Det, altså, den lukter cheese doodles, men den smaker ikke det. Lukter tofis. Så man smaker ikke chipsen, man smaker sjokoladen. Sara, du bestemmer neste. Er det sånn at vi skal si 1, 2, 3, og så... Ja, så spiser jeg sånn. Hvilken ternekast gir dere den her? Fra 1 til 6? 2. 5. Under 3, jeg får. Ja, jeg gir den en 3. Sara bestemte disse. Papi munga, ja. Jeg skjønner det, da alle de dårlige tingene først. Så er det bare det. Dårlig! 1, 2... Du skal vente! 1, 2, 3. Åh, du har drilt opp! Jeg har kjeks da. Det smaker litt som en Pringles. Kjeks er ikke. Jeg er enig i det James sa. Hva som var? Hadde du hørt, så hadde du hørt hva han sa. Selvfølgelig, da hadde jeg hørt hva han sa, men jeg hørte ikke hva han sa. Han sa at det smakte Pringles med paprikasmak. Ja, ja. Stemmer det. Ternekast. Og fire. Fire, ja. Nei. Fire. Seks. Den var kjempegod, jeg hadde kjøpt den igjen. Til å snakke. Til å snakke seg på. James. Jeg kan få Red Bull. Red Bull med vannmelonsmak. Jeg kan hele oppi fordi jeg har tatt tid, og jeg er litt tørst. Du kan få først, du vennemenn. En, to, kjør! Åh, den har jeg smakt faktisk. Åh, det var dritgod. Det er en ny greie med. Den var kjempegod. Den var grei. Hva mener du den var grei? Du sa for 10 minutter siden at den var fantastisk. Det er den du har snakket om. Hva? Ja, du bare kan gå til deg hele. Ok, nå vi har bar. Nå vi skal se. Ja, vi kan se etterpå. Vi kan ta... Vi kan ta karamell crunch. Skulle vi gi ternekast på den der? Ja, det skulle vi. Det var jeg ikke glemme. 6. Takk. 3. Jeg ser allerede hva som blir kalmann. Ja, det var akkurat det jeg skulle si. Kan du slutte å begynne å spille? Kan du vente på? Ja, kan du vente, eller er du... Hei, Johan. En, to, tre. Nei. Og jeg visste at jeg skulle si nei før jeg dyttet den i munnen.
Den lukta, den bare lukta kvalme. Sukker nå? Ja. Her, ta den her, Aubrey, bare ta den. Korona. For det har ikke du hatt. Jeg har ikke munn, men... Bare ta den. Men du har andre sjans. Likte du den? Ja. Jeg likte den ikke. Terningkast 1 fra min side, den var ille. Kan du si at jeg heter Marco etterpå når du legger det inn, i tilfelle noen? En. En. Ok, greit. Sergeant, din tur, hva velger du? Kan du slutte å røre, for du lager ekstra mye lyd? Jeg ble litt tørst, kan du ta den og drikke? Jeg tar en monster. Hva er den laget av? Kan vi introdusere den først? Mango. Det er kjekt til koppen min. Jeg gruer meg. Sergeant, altså, folkens, felles kjøreregel, vi smaker samtidig. Jeg har ikke smakt på det. Nei, jeg gjorde sånn her. Jeg lukta på den og lagde lyden. Så startet det da. Det smaket fra han. Ah, ok. En, to, tre. Æsj. Å, den smakte faktisk dritt. Du trenger ikke å rape da, brusja. Jeg rapet ikke. Du er på film, jo. Så si at du ikke rapet, og det er blitt filmet. Men hvorfor var den litt god? Den var god. Nei. Jo. Det smaker sånn C-vitaminsaft. Ja, men den er veldig... Jeg holder med det her. Den er veldig søt. Den var veldig søt. Den er uten sukker. Ja, det er veldig søt. Er den uten sukker? Ja. Hva, hvilken ternekast gir man den her? Jeg må egentlig smake igjen, for jeg er litt usikker. Jeg ble litt kvalm. Ble du kvalm? Sånn du... Ja, men det var mye. Du blir jo aldri kvalm. Du sier bare det samme som Lange sier. Jeg vil ha... Jeg vil prøve den her. Hvilken ternekast gir du denne? 3. 4. 4. Å, fy faen. Her lukta det flerkulturelt. Hun er ferdig. Hyggelig. Disse kommer du til å like, Laila. De smaker løk. 1, 2, 3. Hva er det på? Du var fysen og kastet den bak. Det var god, bare smak på. Gjøten var god. Den var dritgod. Lukten da. Du skal få harte løk, man. Dance! Du skal kaste den bakover! Spis! Jeg spiser da. Du har gående. Sånn som du liker det luftig. Klipp deg bort. Kan du ikke ha det litt gøy? Ha det litt gøy. Kjøst å ta på hverandre. Ja. Ja, vi er nærkontakter. Ja, vi er nærkontakter, men vi trenger ikke å være nærkontakter. Bare glem det, vi er nærkontakter. Slapp meg litt, er du en hest eller menneske? Hvilken ternekast gir dere? Chipsen. 4. Bra tatt, 4. Ja. Den var liksom over middels, men ikke topp kvalitet. James, det er nesten meg. Mer drikke. Jeg må bare ærlig innrømme at jeg smaker meg. Du må fortelle litt om du er veldig aggressiv. Jeg er aggressiv? Ja. Etterpå når læreren sier drikk, kan vi gjøre sånn for shotet. Vent litt da, du skal jo skåle. Hva heter den greia? Nei, det er korona. Vi later som vi er samboere. Ser du hangen, altså? Tull og sår. 1, 2, 3. Det smakte også sånn... Like god som den hadde. Nei. Det smakte for sunt. For sunt? Den er ikke uten sukker engang. Seriøst? Nei. Det er riktig jeg merker, ok. Jeg har smakt den en gang tidligere, den er veldig god. Og den er sånn som blir bedre for hver gang. Er det noe som blir bedre for hver gang? Ja, det er faktisk ting som blir bedre for hver gang. Gi meg et eksempel. Jeg kommer ikke på noe akkurat nå. Det er helt sant. Greit, det er mye på oss. Ja, det er dritlig. Det er mye som skal bort, ass. Mye karni. Og mye som skal med. Hva har vi egentlig? Jeg blir litt stressa der, ja. Kan du gjøre deg litt brunere etterpå når du redigerer? Jeg ser veldig blek ut her. Folk kan tro jeg er fra Kurdistan. Unnskyld. Jeg har en følelse på at den er litt bedre enn den andre. 1, 2, 3. Au.
oss. Du spiser du en nøtteallergiker, jævla idiot. Det står nøtt i nei. Hei Samblokken, da var vi tilbake. James er nøtteallergiker, valgte å spise den av en eller annen rar grunn. Så venter vi til han hovner opp. Peanøtter er ikke nøtt. Nei. Nei! Er du en nøtteekspert? I så fall, hvilke type nøtter er det? Bror, hør, Aksel er skikkelig allergisk mot nøtter. Han har spist peanøtter. For nøtter er ikke nøtter. Det er ikke nøtter. Det heter bare peanøtter. Det handler om måten den... Hvis det stemmer at peanøtter ikke er nøtter... Kommentere under det! Legg inn en like. Nei, jeg gir det to. Det var fem av meg, altså. Liten, ja. Det var en av meg. Du kan ikke bedømme den. Du har ikke spist den. Jeg smakte. Men hva gir du da? Hva er prisen på den? For du kjøpte... Hva betalte du for 6 stykker? Det er faktisk en nysgjerrig på. 30. Ternekast på den, for den... 4. 5. 3. 5. Ok, Sartan, det er du som bestemmer. Vi har... tre ting igjen. Det er kult. Jøtten. Sartan! Du sa nettopp Sartan! Vi klipper det bort, vi later sånn. Nei, vi later ikke sånn. Beep. Oi! Oi! Det smaker heftig sriracha. Akkurat. Er det noen som liker sriracha? Sier det seriøst? Ja, jeg dør for sriracha. Det smakte heftig sriracha. Oh my god, jeg er i sjokk. Den var dritgod, jeg elsket den. Jeg synes ikke den var dritgod, jeg elsket den ikke. Jeg gir den en ren sekser. Den smakte heftig sriracha. Den var dritgod. Veldig krydrette, akkurat sånn som potetgull skal være. Jeg gir den en tre. For det smakte skikkelig sriracha. Den smakte dritt. Smakte den dritt, mener du det? Ja, jeg mener jeg hadde aldri betalt for den. Jeg klarer ikke å bestemme her. Jeg hadde lett kjøpt den igjen. Mellom 3 og 4. 4. Er du klar, Jamie? Ja, du skal ta straffe. Kommer bare en gang. Åh! Munnfull, eller? Ok. Nøtteekspert og munnfull. Det lukter heftig mango. Det er vitamin C all over again. Den var skikkelig god. Dette er eksempel på... Dette er eksempel på drikke som blir bedre for hver gang man drikker. Det er noe med mango i drikke, det er ikke godt, egentlig. Så er det en 12-åring som skriver under. Fuck deg, ja, din jævel! Mango, du drikker dritgodt! Hva faen er det du sier? Fuck deg og planen ditt! Jeg gir den en 4. Den får 2 av meg. 5. Jeg gir den 2. Ja, den blir bedre for hver gang man drikker. Den liker mango. Så mange ganger må jeg kjøpe den før den blir bra. Er det sånn? Går i kassa bare og tar 5 stykker. Jeg har hørt at den første smaker dritt, men da jeg kommer til den femte, så smaker det bedre. Det siste er brownie heaven. Og på ønskelisten din? Jeg skal ikke ha 6 stykker. Nei. Ta en rad. Nei. Du drikker da. Ikke en rad. Gi meg en sånn. Ta på noen døgn. Oi. Du viser den i kamera at den smelter. Prøver å ikke ta på, skjønner dere? Du kan ta på min, det går helt fint. Ja, er den sånn flytende inni? Det er litt flytende her. Vent. Nei, det er ikke min. Nå, jeg ser jo han idioten spise, da begynner jeg å spise med en gang. Du spiste før, da. Du har puttet den i munnen. Du har puttet alt i munnen. Hvorfor ser pannen? Hvorfor ser pannen min så stor ut? Det er en stor panne. Ja. Faen. Det er sånn det virker. Støgg er du også. Og dette er den mest nasty smak. Hva gir du den? 2 av meg. 2. Det var veldig nasty med... Som jeg vinner. Med for mektig. Hva med dere? Du har ikke bestemt den. Si hva med oss. Ikke bianøtt greier, men den andre. Den du spiste opp alle sammen. Ja, den. Det var den ekleste, ja. Og du, Sara? Ostepoppen. Oi, ostepoppen. Den var hvertfall nasty. Red Bull. Fint her. Kan jeg gå og jobbe igjen? Jeg vil bare si at James nå spør om han kan jobbe igjen, men hvis dere ser her, så kan dere faktisk se at James lå og sov rett før denne videoen her. Hvor da?
jeg filmet meg. Ja, du lå på sofaen og sov. Sara så på serier. Spanske serier. Sara var matematiker, så han hadde telt alle hullene i taket. Yes! Tusen takk for at dere så på. Kan jeg ta det? Ha det bra, bloggen. Ja, bloggen. Ha det, bloggen! Jeg er, Sara, av natur, så er jeg entertainer. Absolutt ikke. Det er både med og uten klær. Kanskje uten klær, Sara?